første touch av Siri Nordby. Det kan bli en styr overgang. Stikker Maiken Pape selvfølgelig. Der Marit Fianne Kristensen. Og Maiken Pape ut kommer Caroline Knudsen. Og så kolliderer de på 16 meter. Og så det frispark. Ja. Og da det vel i hvert fall et gult ja til Caroline Knudsen. Vi får se litt på reprisen her, Asbjørn, om det jo en sånn situasjon. Det lukter rødt kort da, men det mulig at den touchen Pape gjør forbi Caroline Knudsen så lang og ut mot hjørnet at det ikke ville blitt noe. Ja. Skal vi se. Ser det fra en kanskje bedre vinkel der. Spørsmålet Om hun har gjort den altså. Den kan hun rekke. Nesten gjennombrudd. Som bare holder unna Marte Brovold Johansen. Og se på Christy Moore. Er det rast? Det også Strangard. Så legger hun seg på Christy Moore. Og det må jo i hvert fall være et gult. Det skal vel heller ikke være med, for Marfianne Kristensen jo inne der. Ja, hun har fått noen brysomme situasjoner nå. Og det de sliter med farta til Christy Moore. Strangard er egentlig rask. Det hadde vel kanskje ikke Marit Fianne Kristensen lukket. Nei, jeg mener situasjonen ikke så enkel som det kan se ut som. Det noe med hvem som løper. Det Christy Moore. Det er ikke du og jeg, Asbjørn. Det går litt fortere. Ja, det gjør det. Og de har hatt trøbbel bak deg. Trejern til Røa mot farta til Christy Moore. Og nytt Klaveness frispark. Bedre posisjon for Klaveness denne gangen også. Ja. Litt lenger ute, men en god posisjon for et høyre bein. Og fyre på der, og i tverrligger! Og så Gullbrandsen bommer på den. Katrine Pedersen. Ja, kjempemulighet. Biter Stabæk seg fast nå. Det jo Katrine Pedersen som får ingenting. Overgangsmulighet igjen. Fin ball for Christy Moore. Strålende. Kommer Klaveness, kommer Maiken Pape, Maiken Pape, keeper og Klaveness! Og så Caroline Knudsen der! Ja da, strålende angrep av Stabæk. Katrine Pedersen og Maiken Pape. For Solveig Gullbrandsen, her får vi altså en 4-mot-4 situasjon. Og så kommer Katrine Pedersen etter også. Det en overtalt situasjon faktisk da for Stabæk. Solveig Gullbrandsen, og så mister keeper! Og der Maiken Pape! Maiken Pape skårer i sin første toppserie! Stabæk-overgang får like tall, faktisk overtall, innlegg som Caroline Knudsen halvklarer. Og da en enkel sak for Maiken Pape å dytte inn sin første i toppserien 2009. Caroline Knudsen som var strålende i den første omgangen. Her gjør hun den tabben hun ikke skulle ha gjort. Maiken Pape, enkel scoring for den danske landslagsspissen. Får en liten sprett rett foran Caroline Knudsen, men det skal være enkel mat likevel. Og da var det dytten inn. Maiken Pape. Ny i Stabæk. En sleip og våt og ekkel ball. Gullbrandsen løfter blikket, så slår hun den mot Christy Moore. En mot en med Hedda Strangarsjord, som har det gule! Der ryker Hedda Strangarsjord ut! Det gjør hun. Det må hun gjøre. Det må hun jo gjøre! Går ikke Østfold i lomma der? Noe annet vil jo være oppsiktsvekkende. Aksel, jeg kan ikke skjønne at hun slipper unna. Nei, hun gjør ikke det. Røa reduseres til 10 spillere, ligger under. Det halvtimen igjen. Har Røa på gaffelen her. Har den regjerende seriemesterne. Kan den avgjørende overgangen komme? Ja. Gullbrandsen. Og Gullbrandsen kan gå hele veien. Solveig Gullbrandsen, skal du avgjøre det? Solveig Gullbrandsen skårer i sin første kamp for Stabæk. En strålende soloprestasjon. Dette her nok avgjort. Ja, det helt sikkert avgjort, og det jo moro å se at her har man løpt i 85 minutter. Men når den sjansen byr seg, da det melkesyr opp til øra, og likevel så det iskaldt. Drar seg forbi, og setter den helt utakbart. Strålende av Solveig Gullbrandsen. Se her! Der to stykker borte. Nå det nok. Ferdig med det.
Den er så fin. Før hun setter 2-0. Skjønner du?